kontrollerer vi at den har vært en sykt lang konsert. Vi har spilt over en time. Den helt vilt med midt på Oslo på søndag. Dere har skjønt hvor han refrenget i går, ikke sant? I want to take you home. To take you further, I want to take you further. Okay, here are we. Knut, Åse, and Tibor. Trond Fredriksson på trommer. Magnus Nilsson på bass. På gitar, min bror Theodor Nikonomo. Og jeg heter Håkon Nikonomo. Love is the way to treat them, yeah.